Allais, hjertelig velkommen til en ny video. Vi skal kjøre Q&A I dag, fordi vi har vært på YouTube I ett jækla år nå, og det sykt. Jeg hadde ikke drømt I nærheten av å være der vi har, eller komme dit da. Jeg har ikke tenkt tanken på at vi skal klare å komme oss dit vi nå. Det ja, takket være dere, så jeg må si tusen takk til dere først og fremst, og så klasker vi I gang en Q&A her. Jeg har tatt ut sykt mye spørsmål, over 50 spørsmål tror jeg. Hvis ikke jeg tar feil. Og så har det kommet inn typ nesten 200, tror jeg. Mye sånn fjas og tjas, men vi prøver å ta noen litt tullete og noen litt seriøse, og så ser vi hvordan det blir til slutt I hvert fall. Jeg tror det blir en kul Q&A uansett, for det mye bra spørsmål her som må besvares, og mye av dette kommer jeg til å ta på sparket, for jeg synes det vanskelig å sitte og planlegge hva man skal svare på enkle spørsmål, fordi de... Ja, det må bare flyte, tenker jeg. Så vi tenker at vi bare smekker opp første spørsmål, altså. Martins Ruler 2. Hva ditt ekte navn? Jeg heter Fredrik Lian Breivik Jensen. Sebi Alsvik. Hvor gammel du? Jeg 29, ass. Eller 19 pluss, da. Det jo egentlig det rette svaret, tror jeg. Dark Ben vil lure på. Hva fikk du snitt på videregående? Det vel grunnen til at jeg sitter på YouTube, ikke da? Neida. Mange på YouTube som sikkert har gode karakterer, ass. Nei, jeg hadde 2,7, tror jeg. Ikke veldig mye å skryte av, så jeg vil anbefale alle å faktisk følge med på skolen, for skolen sykt viktig for deg I fremtiden. Jeg kan ikke gå på høyskolen og begynne å studere det jeg har lyst til å studere. På grunn av nettopp dårlig snitt. Så gjør det bra på skolen, folkens. Har du sliter på skolen, snakk med læreren din, snakk med alle dine, så får du hjelp, ass. Thomas Vatten, hvilken linje gikk du på videregående? Det svarte vi egentlig litt på. Vi gikk på, altså jeg fullførte maleren. Det var det jeg fullførte. Sebs lurer på, hva det skummeleste du har opplevd? Det vel kanskje, jeg lurer på om jeg skal se om jeg prøver å finne et klipp av det, men jeg tror ikke å love at jeg finner det. Men det første Resident Evil-spillet på PC, typ 1999, lenge før dere var påtenkt, mange av dere. Det kanskje det sykeste spillet jeg har opplevd I hvert fall. Nei, altså du sitter der, og det kommer zombier rundt, og det banker og hopper ut av skap og skremmer driten ut av deg. Det svinet jeg sikker på. Flere ganger gjennom de spillsekvensene der. Ellers har det vært bilulykke, sånn for min egen del, sånn I real life da, så det bilulykke som har det skummeste. Mikael Mæland, hva syns du om gullsnuten? Altså, gullsnuten kult, det fett opplegg, det heder og ære til de største på YouTube det, I Norge da, det sinnssykt fortjent alt det der. Det blir jo de samme som vinner hvert år, og bare snudde om på prisene. Så jeg føler jo litt at det litt tamt for Norge, fordi Norge så på slite da. Nikolok lurer på, hvem det du som mest opp til barndommen din? Barndommen min var... jeg vet ikke om du spør om typ... YouTube, eller om du tenker I familien, eller hvem på en måte du ser opp til. Og så hvis det familie da, så det morfar. Morfar var på en måte en pappa to for meg. Han var en av de viktigste med mannfolka I livet. Og lærte meg å snekkere, lærte meg masse forskjellige ting. Lærte meg å ro, lærte meg å fiske, lærte meg å vite hvor jeg skulle finne fisken. Jeg syk glad I fiske da, så jeg på sjøen, ikke I ferskvann. Ferskvann det dassmort. Så morfar, hvis jeg skulle svare familie på det. På YouTube så følte jeg meg egentlig veldig mye på Truls og Newberg, var de jeg begynte å følge med på. Så gikk jeg litt over til Prebs og Dennis, men jeg følte det ble litt too childish, sånn når jeg var 18. Men jeg satt og så mye på COD-videoen til Newberg I starten, og så poppet han over på Minecraft, og da kjøpte jeg også Minecraft, testet det, dritfett, digger Tekkit og Fire Beast og sånn, syntes det var dritfett. Så jeg har jo to svar på ett, jeg ikke sikker om det det du lurte på, men vi får noe show da! Ja, vi flott det, ja. Pølse eller bab? Det blir pølse, ass. Jeg synes pølse best, men det må være en god pølse, da. Vinepølse ikke noe godt, liksom. Jeg må ha en pølse med en ordentlig laukepølse eller et eller annet. Og så kebab også godt, men ikke Norge. Du god på trampoline? Jeg kan hoppe, jeg kan lande på ryggen og sånt, sånn... Men jeg får ikke til å salte noen jeg for gammel. Slitende ledd. Nei, ikke. Aldri prøvd, da kommer jeg aldri til å prøve det heller.
Og så er det noen som spør da, liker du pannekaker? Og hvis dere har følt på kanalen over en stund nå, så vet dere at det ligger en pannekakevideo og en vaffelvideo. Pannekaker og vaffler er egentlig basically det samme. Det er bare at vaffler har bakpulver i seg. Ja, jeg er glad i pannekaker. Og jeg liker å ha en liten twist på det. Jeg kommer sikkert til å linke videoen oppi her en eller annen plass. Så sjekk den gjerne ut, for den er lettis. Sukkis lurer på, liker du grevlinger? Ja, altså, jeg vet ikke om jeg liker grevlingdyret så mye, men det har liksom bare alltid vært en greie da. Fra Markus ble født liksom, da han begynte å prate, så var liksom en grevling kødde med han, ikke sant? Og det er der liksom grevlinggreiene har kommet da. Det er bare at jeg har kalt den for grevling, og han har kalt meg for grevling, og ja, vi har liksom vært der da. Typisk tulling, ikke sant? Som bare går rundt og vimser. Det er egentlig det en grevling er. Det er et dyr som vimser rundt om natta og spiser meitemark. Det er ikke jeg så glad i, men ikke har jeg prøvd heller. Markus er glad i det da. Nei, det er ikke det. Men nei, altså grevling er, har blitt et ikon for meg, og det, jeg synes det er fett, ja. Det virker som dere liker det også. I don't know. Annika lurer på, vil du helst levd uten albuer eller knær resten av livet? Jeg ville nok levd uten knær, tenker jeg. Jeg ville nok hatt armer. Jeg tror livet er vanskeligere uten armer enn uten bein. Sikkert like ille, men det å sitte og game med haka og tunga og sånn, jeg tror ikke jeg hadde... Da hadde jeg mistet lidenskapen, ass. Det tror jeg. Da tror jeg ikke hadde orket å game noe mer. Så nei, knær, ass. Cut them off. Aileen Arash lurer på, har noen noen gang kommet bort til huset ditt og banket på og spurt om du var farbror? Det har vært en kid her, som jeg vet ikke hva han heter for noe, det husker jeg ikke, men han var vel en to år yngre enn Markus, han var 8, tenker jeg. Han var på døra her en dag og banket på, lurte på om jeg som bodde her. Og det var det jo da. Det sto sånn. Da har jeg åpnet døra. Så det er kult. Ikke gjør det. Men det er helt greit. Jeg hater ikke på sånne mennesker. Det er bare koselig. Tullegutt lurer på, er jeg dum? Nei, Tullegutt, du er ikke dum. Du er beist. Marcus The Boy lurer på, hva hadde du valgt mellom Bulgaria eller Tromsø? Nå har jeg også vært i Tromsø og laget en liten sånn vlogg derfra på kanalen. Ikke en helt ordentlig vlogg, men en liten sånn kortfilm fra Tromsø. Hva jeg tenker egentlig Tromsø er, men jeg vil nok fortsatt dra til Tromsø, for jeg er glad i norsk natur da. Jeg er ikke noe sånn sydenmenneske egentlig. Så Tromsø, helt klart. Eller Thailand, som det egentlig er. Men det er greit. Sjekk ut videoen hvis dere trenger det. Ligger link i beskrivelsen. Jonathan, han skriver bare, hello bro. Hola senor. How you doing? Preben Hansen på, hva spilte du før du begynte å streame? Jeg spilte Fortnite, og så jeg spilte CS, det var det jeg primært spilte. Prøvde meg litt på LoL, spilte litt World of Warcraft, Rocket League var innom, og så spilte jeg Fishing Barents Sea var det det het. Det er en simulatorspill der du kjører fiskebåt og fisker fisk i Tromsø eller lenger nord. Dritteit, men det var faktisk jæklig satisfying. Det var kult. Jeg ble skikkelig glad å sitte og spille det. Det var chill. Jeg kunne sitte her i 5 timer og bare grinde og fiske fisk, liksom. Jeg vet det teit. Effa Bills, hva fikk deg til å spille Fortnite? Det var egentlig Markus, som jeg sa litt tidligere i videoen også. Markus hadde lyst til å spille Fortnite fordi gutta i klassen hadde spilt Fortnite. Så kom de og spørte en dag, kan jeg spille Fortnite, liksom? Kan vi laste den ned på Xboxen? Jeg vet ikke hva det er engang, men vi kan jo se på det, og så lastet vi det ned, jeg testet det. Fikk ikke noe lov til å begynne å spille. Fikk jeg til slutt feelingen av det, at jeg syntes det var litt gøy. Mandiman lurer på, hvor mange wins har du på YouTube og de? Jeg digger det, på YouTube og de. Jeg har 396 as we speak. Olav Okland lurer på, hvem er favoritt-youtuberen din? Og hard question. Hvis jeg skal tenke Fortnite, så tenker jeg Rob, uten tvil. Fordi jeg synes Rob gjør en sykt bra jobb på alt han gjør rundt det. Hvis du vil ha en vel all-round YouTuber, så er nok Kattekryp. For min del som voksen da, så er 4ETG og Voldelig Ole, kanskje Voldelig Ole, mest. Nei, jeg tror det er den lista jeg ville satt opp som på en måte det jeg ser mest på. Miller TV, hva er ditt beste øyeblikk som streamer? Oi, oi, oi!
Damn! Bra spørsmål, Miller. Miller. Det var når jeg møtte deg på The Link. Neida, jeg bare tullet. Wow. Sjekket Miller på Twitch, folkens. Det beste øyeblikket jeg har hatt, det nok når jeg ringte på døra hos Kung Fu Emil, og han åpner opp døra, og tårene pipler i øya. Er det Emil, eller? Ja. Er det det? Hva er det? Hallo, mann! Går det bra, eller? Det her, da. Det klippet der, det har brent seg fast, og det er det som på en måte satt støkken i meg, som på en måte realiserte at, å pokkeren, dere driver med faktisk, la gjøre en liten impact på folk, da. Det å møte Bøttat også, var sykt fett. Kom med video på det. Allan, herlig. Halla? Hei. Halla, sjef. Tør du ikke å komme etter, kompis? Fiss. Hæ? Og så er det ikke greit, ass. Er det ikke greit, ass? Halla. Hallo. Hei. Halla, mann. Går det bra, eller? Hallo. Går det greit? Hva må klemme deg, mann? Hallo. Hæ? Hei. Halla. Hallo. Og det er, men også det øyeblikket vi nådde 10.000. Når bare folk er kling gjerne i chat, og bare så bare 10.000, det er nok det som var øyeblikket, altså. Sander Larsen Fjell lurer på, hvorfor begynte du med YouTube? Og hva var grunnen? Vet du hva? Den er kanskje vanskeligst å svare på ærlig, for jeg har ikke lyst til å snakke så mye om det, men greia var at det året jeg startet med YouTube, så gikk jeg ned en sinnssyk mengde vekt, som gjorde ting med huet mitt. Jeg ble psykisk sliten, jeg fikk angst, sosial angst, spesielt for å være med kompiser, altså gode kompiser jeg har brukt å være med i 15 år, 10 år, 5 år, hva det nå er, mennesker jeg har stolt på og ledd meg ihjel med i alle år. Jeg sleit med å besøke dem, jeg sleit med å dra ned til dem og være sosial. Fordi jeg ble sliten, og jeg var redd for at jeg ikke hadde noe å snakke om. At vi ikke hadde delt noen felles interesse lenger, og det bare gjorde et eller annet med huet mitt, da. Og så satt jeg på en måte og så på YouTube, og så oppdaget vi på en måte, eller Markus hadde jo sittet og sett på Rob ganske lenge, men så oppdaget jeg også hva han satt og så på, og så satt jeg med dem, Markus, og så jeg. Det hadde vært fett å starte. Lagde jeg den kanalen Farber, har vært der siden 2014, men jeg har jo ikke på en måte produsert noe før 6. september 2018. Og da valgte jeg på en måte å sette opp streamen min, prøve å finne ut hvordan jeg gjør dette her, for jeg visste ingenting. Jeg kunne ikke redigere en film, jeg visste ikke hvordan jeg redigerte et bilde engang. Jeg visste ikke hvordan jeg kunne lage tømme, eller jeg visste ikke en dritt. Og jeg tror nok jeg må lage en liten video på der vi sitter og ser på den første streamen min, for det var kleint, ass. Men jeg hadde ikke noe lys, jeg så som en skjeggbombe, jeg så som en Harry Tamp fra Fria Poten. Jeg snakker ikke sånn der, men Aru Kablo. Nei, det er ikke sånn du prater heller, glem det. Nei, men jeg så som en sånn skikkelig hillbilly fra USA, som nettopp hadde kommet fra Mac'eren med burgeren i handa, liksom. Jeg så sliten ut der, og... Men det var på en måte... For jeg har blitt inspirert av Rob. Altså, jeg satt og snakket med Virus, og en som heter Plutselig, Icons, med flere da, i Discorden til Rob. For jeg hadde vært med på et par runder med Rob, på grunn av jeg var medlem og sånn. Og så hadde jeg blitt mod, husker jeg. Det var kanskje det som på en måte boostet meg skikkelig til å på en måte ha lyst til å starte. Så begynte jeg å spille med Virus og gjengen, og så... Og plutselig, hvis du ser den videoen der, du som het Plutselig før, jeg vet ikke om du heter det nå. Hvis du ser den videoen, gjerne ta kontakt, ass. Fordi jeg har lyst til å takke deg, bro. Ok? Fordi jeg vet ikke hvordan jeg skal finne fram til deg. Fordi du var med så sykt på dette her, ass. Men det var det som på en måte... Rob som på en måte fikk meg til å starte. Altså, Rob sa ikke, Faber, du må starte du også, men det var på en måte gutta i Discorden til Rob, gaminglivet, som boostet meg til å starte. Jeg og Markus har kommet mye tettere sammen. Nå er det jo mest meg dere ser, og det er litt fordi at interessen hans har falt litt. Og det har vært lite videoidéer i siste, for vi har på en måte begynt å jobbe, og ja, det er alt for mye som skjer rundt i livet, da. Vi har håndballtrening, fotballtrening, 20 år, balltre hver dag. Så derfor er det sånn det har blitt, da. Jeg vet ikke om jeg svarte på spørsmålet ditt en gang, jeg har ikke peiling. Ole Fredrik. Åh, tjukken! Knipp igjen neste gang, herregud, altså. Så har jeg sjekket tjukken på YouTube, da. 18 pluss, forresten. Kan Farber vaffles? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Og hva er fremtidsplanene for kanalen? Holy damn! Vi har en del LAN som vi skal på en måte dokumentere,
vi har messer, vi har... Vi skal prøve å være ute blant folk. Det jo det jeg har lyst til å være nå, og lyst til å reise til flere... Jeg har også lyst til å reise til flere seere og prøve å skape mer, og ha med Markus på mye mer av morgenen. Vi har fått masse sånn der gambling piss, sånn der gå inn på den der gambling siden og bruk den koden så får du et eller annet. Sånt er ikke jeg da fan av. Så det er ikke noe jeg pusher på dere. Jeg har fått også muligheten til å drive en mobilspill og reklamere for det og sånn. Tjene penger på det. Det typ 5000 kroner da, så det jo verdt noen kroner for meg, men nei. Jeg har sagt nei til det, for jeg synes det feil. Jeg dust. I'm not sure. I think I am. Så fremtidsplanen, det blir å på en måte definere meg selv. Mer som en YouTuber, tror jeg. Og finne ut av hva jeg faktisk vil med kanalen min. Jeg vil streame. Uansett pokkeren, hva andre sier, jeg vil streame. Og det det jeg primært kommer til å gjøre. Men jeg kommer også til å prøve å være flink på å lage videoer som gir noe tilbake til seerne. Det blir nisje, og det litt à la Kung Fu Emil, Allan og Mr. Potat. Reise hjem. Hjelpe dem med setupet, fikse ting til dem, lage en kanalstash til dem, legge til rette da, for at disse kidsa skal få lov til å ha det gøy. Jeg håper jeg har svart på mye av spørsmålene deres nå. Det har vært sjukt mange spørsmål, og jeg sitter her nå i snart 1,5 time og besvart. Jeg håper også at du ble fornøyd med videoen. Sleng igjen en tommel opp hvis du har lyst på Mr. Bøttat video, for den kommer snart. Og så ses vi forhåpentligvis i neste video, her på en stream. Vis hverandre ditt kjærlighet, folkens. Jeg digger det, altså.